Velkommen tilbake igjen til Ragecraft 3! Yay! Jeg husker ikke helt, men jeg tror vi skal rett frem. Jeg tror jeg følte opp til venstre, i hvert fall. Ja, det var der oppe, ja. Nå kommer jeg på hva vi holder på med. Har vi vært i det huset der fremme? Nei, vi har ikke gått rett frem enda, men det har vi ikke. Kanskje vi skal gjøre det sånn i forhold til at det er en gasbåner der oppe? Jeg skal bare se om vi husker alt her. Lordy. Det huset som er over oss har vi ikke vært i. Jeg sprang inn i saken fordi at jeg drev og spåna creeper. Og så ville jeg la være å gjøre det. Ja. Det er mystifistisk, men det var ikke noe under her. Lordy. Der er det spånere, ja. Ok, men de nå går vi ikke herifra. Da tror jeg gasbåneren er den siste, altså. Oi! Skal jeg pillere opp? Ja, hvis du ikke vil. Eller du kan stå her og spåne inn ting. Nei. Tøkkelfisj. Ja. Herregud, takk. Sorry. Det er bra at jeg bare går ut ifra at det er min feil. Ja, det er deg han ser da, så det er deg han prøver å skyte. Men jeg har klart å ta spårene, jeg. Du har det, ja. Ja. Så bra. Can I have a cookie now? Nei, ikke enda. Ok. Hold på å være slem enn deg. Du være slem, mø. Det skjer jo aldri. Nei. Jeg forstår at jeg er slem og fornærmende. Hvor er du den? Der. Hei, 10 meter, ei. Ja. Skal vi gå opp på taket, da? Inn her. Hadde jeg vel en liten flytur, men vi gjorde ikke noe mer enn det. Det er en creeper på andre siden der. Jeg ser spåren her inn til høyre i alle fall. Ja, vi kan ha sett ut sånn her da. Der kommer en silverfish. Det er en creeper. En sånn en creeper. Og der kommer en sånn en. Kom ting fra taket. Der er det en emerald i alle fall. Der er det sånne creeper, da. Vi bør egentlig komme oss inn og få sperre av den ubitrappen. Så bare han dør, så springer jeg og henter creeper, spawner. Ikke creeper spawner, men den der spawner. I'm in a hole. Ok. Jeg sperrer det hullet her, Arthur. Det er der, ja. Men jeg tror det er ting som er på taket. Ja, da, jeg hører det her, de må falle ned igjen, blant annet. Ja. Jeg ser spånen! Jeg så også ganske mange bein. Jesus, ikke skyt meg. Det gjorde litt vondt der, plutselig. Holy crap. Crap. Jeg prøvde liksom å sperre ned dør, men det gikk ikke sånn alt for bra. Prøv igjen ned, da. Du overlevde, altså. Det gikk jo bra nok. Med en gang det begynner å brenne, så ble jeg litt sånn skeptisk. Ok, nei! Du! Å slå på en ting med et bein går ikke så veldig bra. Prøv med sverd.
Ja, jeg vet det. Jeg drev og prøvde på det, ser du. Au! Det som så teit at det en skeleton spawner og en curse bone spawner. Creeper, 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 ikke kom ned igjen. Ja, ok. Tatt creeperen. Hvor kom den fra? Den kommer helt fra taket. Det er jo flott, vi har en creeper spawner helt over oss. Ja. Kanskje gå vekk. Du falt en creepy opp. Helt ned, så bare du er klar over det. Ja. Ok, never mind. Det var et helt vilt kaos av creeper. Ja. Jeg glemte å slå av vekkklokka med eget. Nå skulle vi egentlig begynne å ta opp. Nei. Ja, det er nå jeg skulle våkne hvis jeg hadde sovnet på sofaen. Åh, men jeg husker ikke hvor creeperspåren han var. Ok, let's go. Ok, det var noen bak meg, ja. Hopps. Det kan du si da. Jeg har fått noe av tingene dine. Skal se om jeg klarer å få tak i mer. Hva har du for noe? Jeg vet ikke enda. Ok. Tenk meg med litt utstyr her, og så kommer jeg bortover. Jeg har rustningen din, det har jeg. Ja. Jeg har buer i. Skal se hva mer jeg kan få tak i. Ja, men da er det jo begynt å bli bra, da. Ja, men det er... creeper som ting i veien. Jo, jo. Nei, men ikke utsett deg for noe sånn... Nei, placement vil ikke gjøre det. Det kommer sikkert å gå feil nå. Sikkert. Helt sikkert gjorde jeg, ganske sikkert. Jeg kommer og møter deg, for det er ganske mye ting som trekker her. Hei, jeg ser. Jeg ser. Hei! Der er du. Har du en kiste å putte den rustningen der i? Nei, jeg ser det sikkert snart. Ok. Du har ikke vann, eller... Nei, ikke vann, mente jeg, men treverk. Nei. Hvorfor skal jeg ha treverk? I don't know. Kjem snart. Ok. Det var litt silverfish der. Oh, yes. Liksom, det meste av steinene vi går på er silverfish. Ja. Men jeg har alle de please take care of me tingene, da. Ja. Det er på grunn av at jeg har tatt vare på dem. Nei, har du tatt vare på dine ting om det var du som døde? Da hadde du det, helt sikker. Åh. Er du snart tilbake, eller? Ja. Masekopp. Hvor gikk den forresten? Gikk du til Nexus, eller? Jeg gikk til Nexus og sendte min fakla samtidig. Ok. Jeg hadde ingenting. Jeg får stadig vært påfyllelse av fakler, kanskje kan jeg ikke skjønne hvorfor.
Påfyllelse. Påfyll. Ok, så det huset er nok sikkert ikke så veldig stort og fint lenger. Nei, jeg har litt mistanke at det er ganske luftig. Ja, litt sky. Ja. Hei, emeralden overlever da. Ja, den glemte jeg å tenke på. Så jeg spawner rett frem her. Ser en creeper over hodet ditt. Stiga heter jeg. Den ligger der. Stigene dine ligger der. Å, så fint. Og her nede ligger fakla og sånt. Så greit. Creeper rett over hodet ditt. Han er opptatt av meg, ser du til. Jeg fant flammedu da. Ja, du fant de, ja. Jeg skjønte ikke hvorfor det brant så mye, men det går fint, altså. Det gjør det, altså. Ok, nå er jeg her nede. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg er her nede, men... Sake? Ja, jeg er opptatt med meg selv akkurat nå. Ja. Jeg brenner. Det går. Helt fint at du er opptatt, men... Det andre kan gjøre nytt forsøk på å finne deg. Det går fint, altså. Jeg laget meg selv en sissy bar, jeg. Ja, det var det jeg drev skulle lage, men det kom ting og besøkte meg. Jeg ser det, da. Bak deg, creeper. Det er en sånn syk creeper bak deg. Okay, ser jeg. Ja, du, havna der du, ja. Å, nei. Ok, jeg må ut herifra. Jeg må ut herifra. Ja. Jeg driver og prøver å ta det som springer etter deg. Ja. Åh, for pokker. Nå. Den veien jeg skulle. Skal prøve å få ordnet litt ting, men jeg må bare komme med litt trygghet først. Mhm. Vi hadde en restaurant her, trodde jeg, men ikke noe lenger, tydeligvis. Jeg kommer snart og møter deg. Skal bare sjekke at det ikke er noen creepere rundt tingene dine først. Jeg har en liten mistanke til at jeg går feil vei. What? Jeg har en liten mistanke til at jeg driver og går feil vei. Ja, det har jeg gjort. Det gikk helt feil. Tingene dine datt veldig feil vei. Jeg har fått redd et sverd. Ja, jeg er resten da, tror jeg. Jeg er rett over deg. Jeg er her inne, ja. Jeg kommer ned dit, jeg. Mat er det fint, først og fremst. Ja. Da kan jeg begynne å... Sånn. Blokker. God tur. Skal bare spise litt først. Der. Og der. Så opp og se om det er mer ting her.
Og der var en creeper, da springer jeg ut igjen. Det gjør jeg ikke fordi at jeg bommer på stigen. Jeg tror jeg har det jeg trenger av utstyr i hvert fall. Vannbøtte mangler jeg. Det det eneste, tror jeg. Det har jeg faktisk ikke her. Nei, men det jo ikke akkurat krise heller da. Nei, det ligger jern der. Jeg lurer litt på hvor den creeperspornen er hen. Retreat. Tok en. Det kommer all kinds of goodies bak meg. Det er jo helt andre, da. Sorry! Oi, knockback, ja. Nei, thorns, mener jeg. Jeg så hvor spånerne var han, da. Jeg skjønte det, da, siden du kom løpende tilbake. Opp på taket, er det noen spånere der? Bare jeg måtte finne ut det på. Ja, det. Det var ikke en spåner, men det var en creeper. Åja. Oh, Gå og hent på vannbøtte. Ok. Du vil ha en vannbøtte også, eller? Jeg har en vannbøtte, men jeg hadde bare en. Ja, du mistet jo din i sted. Åja, så da har jeg din da. Korrekt. Sorry. Didn't know. Jo. Jeg var ikke klar over det. Oh, fuck. Da legger jeg en reserverrustning min her. Det var rød, var det ikke det? Jo. Jeg fant ut hvor de creeperen kom ifra, da. Bra ord. Taket. Rett over deg. Rett over meg. Der er det. Synes jeg så en der, ja. Men nå tør jeg ikke, fordi at de har mest sannsynlig snart spånet. Der ja, spånet er en. Gå bort for å ta den, og da kjenner det å komme et creeperspåne. Nei, det gjorde ikke det. Åh, takk og lov. Da er den på taket nede. Ok, jeg kommer nesten opp her før du fikk tatt den ned. Ja, jeg sto og skjøyte på noen creepere i en liten stund. Skal vi ta det den som er her også, eller? Ja. Se fra når jeg skal springe. Eller du springer. Den hadde jo... Den hadde trigget. Ja, dette er andre sider. Jep. Ok. Vi nærmer oss sakte, men sikkert der vi skal. Hvor skal vi? Rett frem. Ok. Rett frem her? Over der. Aha, så fint da. Ok, her er en emerald. Husk at det er en emerald. Nå er vi jo ikke langt under Nexus da, så vi kan jo bare løpe bort med den. Vi kan også gjøre det mellom.
Jeg har en følelse av at vi kjente å få panikk og gå tilbake inn. Ok. Takk for i dag! Ha det bra. Ha det!